Temaet mitt er altså utvinningspolitikk og Parisavtalen. Er det slik at om vi begrenser utvinningen av olje, kull og gass, så kan det bidra til Parismålene, og hva slags rolle Norge kan ta? Og bakgrunnen for dette er jo det som de andre to foran meg har snakket ganske mye om. Fossile brensler i en mindre enn 2 graders verden må begrenses drastisk. Det viser IPCC i sin forrige rapport fra 2014 og i Halvannen-rapporten fra 2018. Og jeg skal illustrere det på en litt annen måte enn det som er gjort til nå, hvor jeg fokuserer på fossile brensler og CO2-en som er i de fossile brenslene. Så dette er altså budsjettet vi har for fossile brensler målt i CO2. Dette er en studie som har vært gjort av McLeod & Ekins i 2015, basert på IPCC sitt klimabudsjett, karbonbudsjett, hvor de har fordelt karbonbudsjettet på olje, kull og gass ut fra lønnsomhetskriterier. Og dette er for å få til med en 50% sannsynlighet for å nå 2-gradersmålet. Så vi er langt fra 1,5-gradersmålet. Og så har jeg noen grå søyler her, og det er det som ligger av CO2 i allerede utviklede ressurser, reserver. Og med allerede utviklede så inkluderer det også en del prosjekter som er planlagt og vedtatt. Men det er også det vi har investert mye i allerede. Og vi ser at det er ressurser av samme størrelsesorden som det vi har muligheter til å slippe ut i et 2-graders scenario. Og her er de gule som er 1,5-graders scenario. Og da har vi heller ikke mulighet til å slippe ut det vi allerede har utviklet. Og det er jo ressurser hvor vi allerede har puttet mye kostnader inn, og det å ta det ut nå er ganske billig. Så det er nokså illusorisk at vi skal klare å ikke ta ut det vi allerede har bygd ut. Her trenger vi jo veldig mye negative utslipp, som Tore snakket om. Så har vi fått en Parisavtale som ikke strekker til for å få til dette. Parisavtalen er basert på at man skal redusere etterspørselen etter fossile brensler. Og ideen her er at jo mer bindende denne avtalen blir, og jo mer den strammes til over tid, og jo flere land som aktivt går inn og justerer sin etterspørsel, jo mindre etterspørsel er det jo som rettes mot utvinningssektoren, slik at tilbudet må justere seg etter hvert. Men vi ser at Parisavtalen har alt for små kutt. Summen av alle løftene fra landene er alt for små til at dette skal kunne påvirke tilbudet i noe særlig grad. IPCC rapporterer at for perioden 2010-2030 så må verden kutte klimagassene med 20% hvis vi skal nå 2-gradersmålet, og 45% hvis vi skal nå 1,5-gradersmålet. Og det er noen veldig ambisiøse land, Norge er blant dem, som har gått inn for en 30% reduksjon, og kanskje øker det enda mer. Men til sammen så vil alle løftene øke klimautslippene med 8% i denne perioden. Og det var med USA inne, nå er USA gått ut. Så vi er ikke på sporet. Parisavtalen har heller ikke så bindende løfter, og det har betydning i denne sammenhengen. Fordi hvis alle hadde hatt bindende løfter, så hadde vi jo kunnet vite akkurat hvor mye utslipp vi får. Og da vil ikke det å gjøre noen tiltak fra tilbudssiden ha noen tilleggseffekt. Men løftene er ikke bindende. Det er veldig mange land som ikke har noen høyere ambisjoner enn det de uansett vil slippe ut.
Og målene er ofte usikre, og de er vage formulert, betinget på en del ting. Noen teknologier som skal komme, noen finansiering landene håper på. Og USA har som nevnt trukket seg ut, som har stor betydning for summen av utslippsreduksjonene vi får. Det mangler også overvåkingsrutiner, og det mangler ikke minst håndhevelsesmekanismer og straffemekanismer hvis man ikke holder seg til målene sine. Og så har vi fortsatt bare løftet fram til 2025 og til 2030. Vi vet ikke hva som skjer etter det. Så her er det veldig mye usikkerhet og lite bindende løfter. Så Parisavtalen, som er så usikker og uforpliktende, gir jo liten troverdighet, og det gir et tilleggsproblem for oss, fordi det gjør at vi får en selvforsterkende negativ sirkel. Jo større usikkerhet, jo mer fortsetter vi å investere i fossile brensler, og for lite investerer vi i karbonfritt, slik at etterspørselen holdes oppe, fordi vi holder oss på den stien, eller den stien hvor vi er avhengig av fossile brensler. Så derfor har vi spurt oss selv. Er det en idé å regulere tilbudssiden i tillegg til alle disse tiltakene vi gjør på etterspørselssiden? Vil det kunne forsterke klimapolitikken? Og det å regulere på tilbudssiden kaller vi for tilbudssidepolitikk. Det er altså begrense utslippene ved hjelp av politikk rettet direkte mot utvikling og leting og utvinning av fossile brensler. Det kommer ikke til å virke hvis alle land har bindende mål, som jeg indikerte i stad. Da vet vi hva slags utslipp vi får. Da hjelper det ikke å gjøre noe i tillegg. Hvis vi starter på scratch, så kunne vi like godt ha hatt en tilbudssideavtale. Vi bestemte oss for en etterspørselssideavtale. Vi kunne like godt hatt en tilbudssideavtale. Det gitt oss akkurat de samme utslippsreduksjonene til akkurat samme pris. Det hadde blitt en annen fordeling av kostnadene knyttet til det. Det hadde holdt med en avtale. Men som sagt, Parisavtalen har ikke bindende utslippsmål. Og da vil det normalt virke og kutte både fra tilbuds- og etterspørselssiden. Så er det noen grunn til å tenke slik. Det har vi da 9 forfattere, økonomer, professorer fra Norge skrevet om i en artikkel i Science nettopp. Og vi legger der fram 4 økonomiske argumenter for å supplere Parisavtalen med en tilbudssideavtale. Det første argumentet er at da vil vi klare å forsterke effekten av Parisavtalen, fordi hvis ikke alle har bindende mål, og bare noen gjør drastiske reduksjoner, så får vi det som heter karbonlekkasje. Altså da vil mye av utslippene bare poppe opp i et annet land, et annet sted. Det vil stimulere investeringer i grønne teknologier, argumenterer vi for. Det vil kunne være en forsikring i tilfelle Parisavtalen, etterspørselssideavtalen, mislykkes. Og det vil gjøre klimapolitikk mer akseptabel for land som produserer fossile brensler. Det høres kanskje litt overraskende ut. Men nå skal jeg gå gjennom alle de 4 argumentene. Og den første er den mest tekniske. Mange har sikkert hatt litt økonomi på skolen og husker dette markedskrysset, hvor vi har etterspørsel og tilbudskurver som krysser hverandre der hvor markedsløsningen blir. Og dette her er altså fossile brensler målt som CO2. Og dette her er da prisen på fossile brensler. Dette er utgangsposisjonen, kan vi tenke oss, og så gjør Norge eller en koalisjon av land tilbudssidepolitikk. Og, etterspørselspolitikk, Parisavtalepolitikk. Det betyr at vi kutter utslippene til hit, men
i den nye likevekten så vil mye av dette lekke, karbonlekkasje. Så vi får bare denne lille effekten av de tiltakene som gjøres i landene som har mål i Parisavtalen. Så kan vi tenke oss at vi gjør tilbudssidepolitikk på toppen av dette. Da reduserer vi tilbudet vårt innover. Og dermed så ser vi at da kan vi få et nytt tilpassningspunkt hvor vi ikke får denne lekkasjen. Så det motvirker lekkasjen fra etterspørselssiden. Og det betyr at Parisavtalen blir mer effektiv. Det at vi, og noe av det som skjer da, skal vi se, det er jo at prisen øker. Og det at prisen øker på fossile brensler, det betyr at det stimulerer til investeringer også i grønne teknologier. Det vil bli mer lønnsomt å fremforske alternative energiteknologier og nye måter å produsere og konsumere på. Så det er et annet argument som henger sammen med, det, med at prisen øker. Og da kan vi få en god sirkel, for da blir det jo lettere å drive med streng klimapolitikk. Et tredje argument er at det kan virke som en forsikring hvis Parisavtalen mislykkes, og det er det jo mange som frykter. Det er stor usikkerhet, og da kan vi forsikre oss på den måten at vi tar en kostnad ved å avse noe profitt fra de fossile brenslene som vi utvinner, for å sikre at da blir det i det minste noe som blir gjort hvis Parisavtalen faller sammen, så har vi i hvert fall kuttet noe fra tilbudssiden. Men hva hvis Parisavtalen lykkes, da er jo dette bare forgjeves. Tar vi på oss masse kostnader uten grunn. Og ja, da er det forgjeves, men det koster ikke noe særlig, fordi ressursene ville jo ha blitt liggende uansett hvis Parisavtalen, når Parisavtalen oppnår det den skal. Og, men hvis det ikke var ventet, så får vi i tillegg en ekstra fordel ved at vi, det vil kunne motvirke at vi investerer, overinvesterer i det som uansett skal bli liggende. Så vi unngår det som heter stranded assets. Og så kan det jo også virke til å signalisere at disse landene her, som driver med tilbudssidepolitikk, de tror faktisk på Parisavtalen, og det lønner seg ikke for dem å bygge ut disse ressursene. Så det er en signaleffekt som vi også kan håpe. Nei, ja. Signaleffekt som vi også kan håpe gir effekter utover akkurat hva denne koalisjonen gjør. Og så det siste argumentet, at det kan gjøre klimapolitikken mer akseptabel for produsenter. Kan det det? Produsentlandene er jo bremseklosser i Paris-forhandlingene. Og det er ganske opplagt, fordi Parisavtalen regulerer etterspørselen etter deres varer, og markedsprisen faller på deres produkter. Mens tilbudssidepolitikk virker motsatt. Det virker å øke prisene. Vi kjenner jo til OPEC. De jobber jo akkurat sånn, fordi det øker prisene. Så begrenser de sin produksjon. Så det å introdusere tilbudssidepolitikk som et nytt element i forhandlinger internasjonalt, argumenterer vi for at det kan gi litt sånn nye dynamikk i forhandlingene, nye fordelinger og kanskje nye deltakere med i spillet. Og det er også tapere selvfølgelig. Importører er jo, de fattige landene er jo i stor grad importører av fossile brensler. Så her må vi da tenke gjennom hva som egentlig er alternativet til disse landene. Er det enda alvorligere klimaødeleggelser? Uansett så må det omfordelingsmekanismer, nye omfordelingsmekanismer på plass. Men vi sier at dette kan kanskje være verdt et forsøk, at det gir en ny dynamikk. Så da, hva slags rolle kan Norge spille?
forskning viser seg at det normalt lønner seg for klimavillige land, hvis vi kan kalle Norge og andre ambisiøse land for det, å fordele klimapolitikken på både etterspørsels- og tilbudspolitikk. Og det gjelder, selv om Norge er et lite land, selv om bare Norge gjør dette, så er klimapolitikken til Norge uansett liten. Uansett vil det lønne seg for dem å fordele det på begge typer politikk. Og jeg skal prøve å forklare hvorfor. Det gjelder hvis kuttet i vårt tilbud gir kutt i global produksjon. Og det er jo et essensielt spørsmål. Og det gjelder hvis kuttet i tilbudet er billigere enn å oppnå det samme kuttet gjennom økte etterspørselskutt. Så det er to viktige premisser som vi må undersøke om gjelder. Og det har vi gjort i en analyse av norsk kutt i oljeproduksjonen. Og dette er konklusjonen. Gjennom oljemarkedet, først så kutter vi dette ene enheten, kan vi si, med tilbud med oljeproduksjon. Da unngår vi i første instans CO2-innholdet i det fatet med olje. Og vi unngår også at vi får utslipp fra ekstraksjonen av den oljen, det som vi får i Norge og i de norske budsjettene. Så vil det lekke i oljemarkedet. Og med de anslagene som finnes på hvordan oljemarkedet fungerer, så finner vi at lekkasjen der blir omtrent halvparten av det som vi har kuttet i Norge. Så kommer det jo også mer utslipp der hvor det vil øke produksjon i andre land. Og den er større enn det vi sparte i Norge. Det er større utslipp knyttet til global andre lands utslipp, stort sett. Det er stor variasjon. Dette er et snitt. Så vil det også komme lekkasje fordi man vil begynne å bruke mer kull og mer gass, som også har utslipp. Så til sammen så beregner vi at omtrent en tredel av det vi først sparer av utslipp, vil fortsatt bli spart av utslipp. Så må vi også vite om dette er noe billigere enn å gjøre det gjennom etterspørselssidetiltak. Kostnaden av å gjøre dette, kan vi jo forenklet si, er den profitten vi avstår fra. Og her har vi brukt framskrivninger for 2020. Dette er en studie som går litt tilbake i tid. Og da brukte vi feltinformasjon. Da prøvde vi å finne de relativt sett dyre feltene, for det er klart at det er de som er mest lønnsomme å legge ned. Og vi antok en oljepris på $80 fatet. Og dette er den kostnadskurven, marginalkostnadskurven for å gjøre tilbudssidekutt som vi beregnet. Den er da omregnet til hvor mye utslipp vi sparer i globalt. Og det vi ser er at de første tiltakene her er jo veldig billige. Det er litt sånn opplagt hvis du greier å finne de marginale feltene der profitten er sånn omtrent null, så blir det billig å kutte der. Og så øker jo prisen etter hvert. Hvor mye som er optimalt vil det avhenge av hvor mye vi ønsker å slippe å kutte, og hva som blir kostnadene for alternativene som er på etterspørselssiden. Så her har vi slått dette sammen. Dette er den samme tilbudskurven som jeg viste dere i sted, eller marginalkostnadskurven for tilbudssidetiltak. Har bare speilventen for å forvirre dere litt. Og det er fordi jeg ønsket å få en etterspørselskurve også inn i dette diagrammet. Og der hvor de møter hverandre, her har vi satt at 5 millioner tonn skal være målet, da. 5 millioner tonn redusert i verden. Det er omtrent det som vi hadde i klimaforliket for 2020. Optimum er der hvor de krysser hverandre, og vi ser at 2/3 av tiltakene som Norge gjør bør være tilbudssidetiltak, ifølge disse beregningene. Det er det som gjør kostnadene lavest mulig for Norge, for å oppnå sine globale utslippsmål.
Og vi ser at sånn som Norge hittil har satset på bare et etterspørselstiltak, så vil vi komme opp i omtrent dobbelt så høy kostnad. Så når vi skal svare på hva slags rolle Norge kan ta, for det første så har vi den effekten at forskning viser seg at det lønner seg for klimavillige land å fordele klimapolitikken på begge typer tiltak. Og i tillegg, hvis vi greide å få med oss flere, så ville vi også få en viss økning i prisene som ga økt pris på vårt produkt, som også vil gi oss en økning i velferd og inntekter. Norge, som da både er ambisiøs og er en stor produsent, nettoprodusent, vil kunne være en kandidat for å ta et sånt initiativ. Ja, det er bare denne igjen nå, også konklusjonene. Er en slik koalisjon realistisk? Det er jo et veldig stort spørsmål. Det har ikke vært gjort den type initiativ. Det er mange land som verner områder her og der. Så hvis disse hadde gått sammen og sagt vi ønsker å koordinere oss, OPEC vil også være en vinner i dette. Kanskje til og med de kunne være med på dette. Det er selvfølgelig like vanskelig på denne siden av klimapolitikken som på den vanlige etterspørselssiden. Det med at det er alltid lønnsomt å la være å gjøre noe, heller være gratis passasjer. Det er en fordel med tilbudssiden at det er færre aktører som skal koordineres. Men her trengs det veldig mye mer forskning om hva som er robuste koalisjoner, hva slags omfordelinger som trengs, og hva som er politisk mulig, juridisk mulig.